Du, Syver. Hæ? Hysj. Jeg skulle bare... Hysj. Er det noe? Du må være stille før stormen. Hæ? Du må være stille før stormen. Ja, hvilken storm da? Den som kommer. Ja, når kommer den da? Altså, hvis du er litt stille, så kan det hende du får det med deg, ikke sant? Ja, men jeg skulle bare... Nei, du kan ikke bare her og skulle bare og komme bare her. Altså, hver gang jeg skal holde på med noe, så kommer du bare. Ja, jeg skulle bare si deg noe. Ja, men du kan ikke det nå, så vi skal være stille før stormen. Ja, jeg skulle bare si deg at jeg har spist opp marsipangrisen din. Hæ? Ja, jeg skulle bare ta en liten bit, og så forsvant hele gissegrisen mitt. Nei, tørt! Du, nå eksploderer jeg snart, altså! Du kan ikke bare komme inn og ta marsipangrisen min! Altså, den skulle jeg kose meg med allting! Ja, jeg er veldig lei meg, beklager. Å, tørt til at det går an! Ja, du Syver. Altså, nå kan jeg være stille før stormen. Tørt til, det er for sent. Hæ? Ja, det er for sent. Ja, har det vært en storm her liksom som jeg ikke har fått med meg? Syver! Syver!